Velkommen. Vi skal i denne filmen lage vårt første lille JavaScript-program. Programmet skal ikke gjøre så mye. Det skal vise en liten tekst i et nettlesevindu. Det viktigste her er å vise fremgangsmåten for hvordan man starter fra ingenting til å kunne kjøre programkode i nettleseren. Programmene jeg bruker er Sublime Text for å skrive HTML og JavaScript-kode, og så bruker jeg nettleseren Chrome. La oss begynne med et tomt vindu, og i Sublime Text så kan man da velge et språk. Så nå velger jeg at den skal tolke tegnet her som HTML-kode. Da har jeg en snarvei, jeg skriver HTML:5, og så skriver den et skjelett for meg. Dette er en tom nettside. Jeg bytter ut til NB for norsk bokmål, og så skriver jeg en titel på dokumentet som heter Hallo verden. Det er det denne siden skal vise. Men nå skal vi ikke vise så mye i selve nettleservinduet. Vi skal vise noe i konsolvinduet, så jeg skriver bare en beskjed. Husk å vise konsolvinduet. Det er beskjeden som kommer i nettlesevinduet. Og så lager jeg. Da skal den her hete index.html. Der har jeg lagret den. Og hvis jeg nå kjører det programmet her, så har vi en enkel nettside. Grunnen til at jeg skriver husk å vise konsolvinduet er fordi ved å gå på verktøymenyen og vise JavaScript-konsol-vinduet, så er det her vi vil se resultatet av koden vår. Ikke inne i body-taggen eller nettlesevinduet som vi vanligvis ser ting. Nå skal vi se på konsol-vinduet. Hvis vi nå skal kjøre kode, så er det vanlig å legge det i en egen fil inne i en tag som kalles script-taggen, og da akkurat som et eksternt CSS-stilark, så lenker jeg bare til min fil hvor JavaScript-koden ligger, og den pleier jeg å kalle script.js. Der har vi den. Så nå, i stedet for den linja nummer 6 her, i stedet for den linja her nå, så vil det bli satt inn det som vil være i filen som heter script.js. Jeg lagrer, og så lagrer jeg en ny fil, og denne gangen så sier jeg at det inneholder den filen her, det skal være JavaScript, og da ser vi her nede hvor det tidligere står .html, så står det nå JavaScript. Jeg må huske å lagre filen, da lagrer jeg den som script.js. Yes. Så foreløpig så har jeg en tom fil. Vi skal ikke lage så veldig avansert program, vi skal lære en kommando, og den kommandoen heter console.log. Og console.log, den skriver ut en melding i det som man kaller for konsolvinduet. Og ønsker man å skrive ut en tekst, så kan man legge den inn i mellom to anførselstegn, og så kan man skrive hallo verden, slik, og så lagrer jeg. Så det vi har nå, går jeg tilbake til mitt HTML-dokument. Det er veldig enkelt. Det skriver du teksten husk å vise konsolvinduet. Og så har jeg lenka til en annen fil, som heter script.js. Og da ligger den inne i script-taggen. Og da betyr det at det som står i den fila som heter script.js, det her, det blir da kjørt. Og dette her er kode som nettleseren forstår. Så hvis vi nå åpner nettleseren her sånn, så husker vi i start at det stod husk å vise konsolvinduet. Og det har vi nå åpnet. Og hvis jeg nå relaster siden, så ser vi at nå fikk vi ut meldingen «Hallo verden». Og dette her er JavaScript-koden som kjører.
Kan godt ta en liten melding til. Konsol log. Denne linja er skrevet av en kommando. Sånn. Hvis jeg nå lagrer dette, og så tar jeg opp nettlesevinduet igjen, og laster inn siden på nytt, så ser vi at nå skrev den første linja ut, hallo verden, og den andre kommandolinja skrevet, denne linja er skrevet av en kommando. Så det var vår første introduksjon til JavaScript-linja.